Omvendt funksjonssaga kapittel 11, drømmesekvens 4, krøllalfa USA Force Virtual Reality Hybridforskning Beta episode 2, 23, Jan 2021. Jeg tok vei mot inngangsdøren, fulgte en gangvei fylt med hull, hver tomme av den dekket av ugress. Søppel og søppel ble stablet opp noen meter høyt. Inngangsdøren var halvåpen. Jeg gikk inn, og det jeg så var det helt motsatte fra utsiden. Det indre av herskapshuset hadde blitt holdt uberørt. Skinnsofaene, de importerte teppene, tebordene og maleriene var obesmittede. Det var vindeltrapper dekorert med ekstremt dyre tepper og gulbelagte trehåndtak. Lysekroner lyste interiøret. Jeg leser instruksjonene, blir kvitt kritter angrepet. Midt i hovedrommet var det en 5 fots marihøne, en 7 fot lang regnbuefarget koi og 3 fots høye gribær som delte en kopp te foran peisen. Jeg gikk bort og sto midt iblant dem og presenterte meg. Spiller 2501. Med ett skudd, 3 dreper til navnet mitt, er jeg den rimeligste langdistanseskytten og hånd-til-hånd-strideren som kan leies. Koi la tekoppen ned og sa mykt, velkommen, gjest. Kopp te. Marihøna og Gribben plasserte tekoppene sine på bordet med mye etikette. Marihøna sa, vi insisterer på at du blir med oss på en kopp te. Gribben sa, velg dine ord og gjerninger klokt. Jeg satt mellom marihøna og Gribben. En kopp te dukket opp foran meg. Jeg aksepterte det og tok en liten slurk og sa, la oss kutte hesteskitten. Arbeidsgiverne mine vil at jeg skal fjerne et angrep av væsener fra dette huset. Godhet. Vis oss denne angrepet av kritikere, så hjelper vi deg med å fjerne dem, sa Koyen. Jeg studerte dem og deres oppførsel, og vendte meg deretter mot interiøret. Hvis det var et angrep her, var det ikke interiøret, og siden disse 3 skapningene viste etikette, var det ikke de som ble nevnt i beskrivelsen. Utenfor inngangsdøren, som skaffer seg en haug med søppel, passer de 2 eldre menneskene i rulleskoler til beskrivelsen av kritikerne. Jeg unnskyldte meg fra disse 3 veldig høflige skapningene, avsluttet foran døren og sto høyt foran paret i rullestoler. Jeg studerte utseendet deres. De var kledd i filler med rotete hår, og kroppslukten luktet som uvasket rumpe. Deres hender og andre deler av kroppen var tilsmusset, og ansiktshåret begynte å ende et sted på de tynne kroppbenene. Rullestolene deres var provisoriske med hjul fra sykler og rulleskøyter. Bli kvitt de væsenene. Vi vil ha hjemmet tilbake, sa kvinnen i rullestol. Mannen i rullestol sa, og gjør det raskt. Jeg unnskyldte meg og gikk deretter rundt på herskapshuset 2 ganger. Det var hull og søppel stablet 4 meter høyt. Vill vegetasjon slukte alt utenfor herskapshuset. Tilbake ved inngangsdøren sammenlignet jeg utsiden av dette herskapshuset med utsiden av de andre herskapshusene i nærheten. Hvert annet herskapshus ytre ble uberørt holdt oppe. De hadde gangveier og innkjørsler uten hull. Landskapsarbeidet deres var vakkert utformet og hadde blitt holdt oppe av fagfolk. Hver centimeter var perfekt rent og trimmet. Blomster spiret perfekt i hagen. Jeg gikk tilbake inn i herskapshuset og satt mellom marihøna og Gribben. En ny kopp te dukket opp. Jeg godtok det.
Etter å ha tatt en slurk spurte jeg, disse to menneskene utenfor i rullestoler, hvem er de? Gribben sa ubudne gjester. De rifler gjennom søppelkassene våre. Vi har prøvd å kvitte oss med dem. Så langt har det vært nytteløst. Utryddere stoppet festen deres en stund, men etter hvert som tiden gikk, kom angrepet tilbake. Bare dette herskapshuset er infisert. Hvorfor? Jeg spurte. Noen gjett der, sa Koyen. Marihøna la til, de knytter seg til ukjente eiendommer. Uansett hvilke ting kanskje, vil vi gjerne overgi seg til dem hvis det ville få dem til å forsvinne for alltid. Jeg gikk tilbake til angriperne og spurte, hvorfor ikke angripe andre herskapshus? Kvinnen i rullestolen sa, du antar at vi er angripere og ikke de som er inne. Hvis du tror deres listige ord, kan de selge deg månen på en pinne. Tro ikke deres kloke ord, sa den rullestolbundne mannen. Jeg trengte råd, derfor logget jeg meg ut av oppdragsscenariet og ut av spillefeltene. Jeg trengte noen dager for å reflektere. Neste gang jeg logget på, søkte jeg råd fra de mest mislikende av allierte, Seven Springs Gigantene. I deres egen region snakket jeg med de samme tre gigantene som hadde hjulpet meg å hekse Bokies tapte relikvieoppdrag. Og selvfølgelig ønsker gigantene rettferdig kompensasjon. Gigantene ble utstyrt med komplette rustninger med pigger til våpen. Alle tre sto godt over 10 meter, og de voktet den eneste inngangen til Seven Springs-regionen. Midtgiganten sa, hvordan vil vi Seven Springs-giganter bli kompensert? Jeg tilbød, med 1% av den virkelige markedsverdien av et uendelig kort på nivå 10, når arbeidsgiverne mine betaler. Midtgiganten skrek, spiller 2501 er ikke seriøs. Jeg krever 3% av den virkelige markedsverdien av et uendelig kastkort på nivå 10. Ok, 3% med ubegrensede konsultasjoner til oppdraget er over, jeg motbø. Kjempen på venstre side sa, la oss komme i gang. Nok av dette gibringen. Jeg forklarte dem i detalj mine arbeidsgivers intensjoner. Jeg leste dem flere ganger stillingsbeskrivelsene og scenariene jeg hadde opplevd på herskapshuset og blant dens karakterer og innstillinger. Kjempene sto høyt og i stillhet og tenkte i flere sekunder. Kjempen til høyre sa et øyeblikk. De tre gigantene satte hodet sammen og hvisket noe innimellom. Omvendt funksjonssaga kapittel 11, drømmesekvens 4, krøllalfa USE Force Virtual Reality Hybridforskning Beta episode 2, 23, Jan 2021. Jeg tok vei mot inngangsdøren, fulgte en gangvei fylt med hull, hver tomme av den dekket av ugress. Søppel og søppel ble stablet opp noen meter høyt. Inngangsdøren var halvåpen. Jeg gikk inn, og det jeg så var det helt motsatte fra utsiden. Det indre av herskapshuset hadde blitt holdt uberørt. Skinnsofaene, de importerte teppene, tebordene og maleriene var obesmittede. Det var vindeltrapper dekorert med ekstremt dyre tepper og gulbelagte tre.